Ja. Ja, disse gjestene her sånn altså. Ja. De kommer inn i heisen her, så spør de meg om å få det lånet nervetabletter. Nei, da. Synes du jeg ser ut som noen psykopat da, Gunnar? Nei. De driver å reparere her, nå er den i orden. Da er den en greie da. Ja, nå skal du være kjelleren da. Nei, det gjør du ikke, for da kommer du rett opp i tiende. Skjønner du at du trykker på 8, kommer du 17, kommer du 18, kommer du 19, kommer du 17, kommer du 17, kommer du 15? Ja, men herlig. Jeg kobler ham litt, skjønner du. Er det systemet det? Ja, for at det skal hindre seg fæle gjester i å drive og misbruke vår heis, Gunnar. Ja, ja, da kommer jeg. Sånn, nå trykker du på tiende, så går det lukt ned i Lucifers rike her. Ja, ja, vel. Den er god, du. Ja, men det er greie, det.